Skal vi prøve, da? Ja. En, to, slipp. Sånn. Ferdig? Ja. Da tenker jeg at jeg bare forlater åstedet. 8 sekunder. Nei! 8 sekunder. Ja, det, vi har en vinner! Vi har en vinner! Ja, ja, det har vi. Jeg tipper at et pattedyr er knarval. Jeg har stoppet tida. Hæ? Jeg har stoppet tida. Hvorfor det? Fordi det ikke noe som heter knarval. Jo, den med lange nesa. Ja, det en narval. Nei, kødder du nå? Nei. Det her er ikke tårnet mitt? Ja, altså, tida er stoppet. På grunn av en bokstav? K, ja. Nei, det sjukt. Er det ikke? Da vet du hvor lista ligger, i hvert fall. Hva er taktikken her? Taktikken var egentlig å se meg litt rundt og se hva som er på og ikke, og se om det noe annerledes der nå. Faen! Den her jo der. Ingenting av det. Det jo ingenting som skrur seg. Helvete. Ja, nå føler jeg meg jævlig smart, da. Gjør du det? Nei. Hva tror du det kan være, da? Nei, jeg sier jo ingenting, så. Ingenting? Ja. Er det låser du svaret ditt, tatt det på siden? Jeg låser på det. Ja. Det ble svett, altså. Ja. Finnes det en løvblåser der, da? I boden gjør du vel det? Jeg tror kanskje jeg bare stikker og sjekker det. Ja. Tid! Der tiden ute. Skal vi se. Jeg dropper av løvblåseren. Lag en bunn med hull i og bare dytt opp. Det jævlig irriterende med den der... at jeg ikke vet hvor lang tid det har, altså. Det må jeg bare si. Og da vi i gang. Ja. Men sier du til meg når tiden ute? Ja, det har jeg sagt. Hæ? Ja, det har jeg sagt. Tiden ute? Tiden ute, ja. Jeg sa det, men du hørte det ikke. Du var i boden. Skal faen meg ta med alt, ja. Ja, det var en god løsning. Hva var det du skulle ta med meg, Erik? Nei, det jeg skulle ta med deg, det jo at jeg forstod jo sånn at vi på en måte skulle velge selv mellom 15 sekunder og 15 minutter. Mm, ja. At vår indre klokke skulle på en måte ikke gå over 15 minutter, da. Ikke sant. Så jeg hadde jo lagd den anretningen der og var klar for å bare... Ja. Hvorfor skulle du ha en løvblåse? For det jo det du søker etter før du kom inn med den pappen. Jeg startet med det. Ja. Og så fant jeg at det driter. Ja, og det tror jeg var veldig lurt uansett. Ja. En gledesøkk. Ah, oi! Du fant en ollirøver. Det betyr at du kan stjæle korta til alle kortene til en av de andre deltakerne. Ja. Får jeg se? Hæ? Nei, det har jeg ikke noe krav på. Du har ikke noe krav på å se. Du kan ikke komme bort og kroppsvisitere folk. Du tar Erik sin. Skal du ha mine? Ja, ta de. Han har jo dobla og alt. Da må du gi dem fra deg, Erik. Ja, vel. Jeg skjønner at du ikke har gitt. Dette programmet bare gir og gir og gir. Ja. Men nå synes jeg også at Linn har litt av skjønna for det. Ja, det synes du. Du har ødelagt meg det programmet. Igjen. Ja, da... Angrer jeg? Nå angrer jeg. Det var fortsatt muligheten, skulle jeg til å si, men det var veldig slem, Linn. Nei, jeg tror den er borte. Det er Atle. Det er Atle. Og det er en... Oliver. Da mistet du kortet. Ja da. Yes, vi har tatt oss ned igjen. Vi skal ta en oppsummering av hvor mange kort dere har. Vi begynner til høyre. Ja. Erik, hvor mange har du? Jeg har ingen, nei. Nei. Jeg vet jo at fra å ha vært i hus til Atle med deg ganske mange ganger, at du hater å tape, du. Ja, jeg gjør jo det. Men nå, jeg har sluttet med å hate å tape nå. Ja, behersker det. Jeg begynner å beherske det rimelig bra. Men fortell, hvorfor det irriterende? For du sa det til meg, hvorfor det er så irriterende for deg? Nei, det er fordi at når vi har vært i huset og tatt det og sånt, så
har kommet hjem, og så har jeg bare sovnet tvert over dørstokken, sovnet tvert. Jeg har løpt rundt i det huset og virkelig gjort en innsats. Så du har ikke beveget deg en, jeg kan, 20 meter beveger du deg på en dag i det huset. Jeg, ja, så her sitter du med null kort. Ikke et kort. Ja. Knyt opp den her da. Den er smeltet ja. Duct tape inni der. Ja. Skal vi se? Sitter godt da. Ja. Det er mulig å få opp den der. Ser du det der? Varsågod. Skal jeg ta det? Følg det bortover. Lever det røde tauet til Olli. Tauet må være helt og uten floker eller knuter. Raskeste vind i tiden starter nå. Nei, fy faen. Det står at tauet må være helt, men det er jo definisjonsspørsmål. Altså, tauet må, ja, det er greit. Ja. Tauet må være helt uten floker. Og det får du nå. Uten floker og knuter. Vær så god. Det er jo det det står. Hva skal vi gjøre med Erik? Hva vi gjør med han? Ja. Nei, det er jo ikke så mye å gjøre med han. Han skulle levere tilbake tau 1 ja. I sin helhet? Nei. Det skal være helt. Ja. Det stod ikke hele det røde tauet. Det stod tauet skal være helt ja. Uten floker. Og jo. Det er da han fikk et tau som var helt uten floker. Nei, han fikk et tau som opprinnelig var helt, men nå som var skadet fordi 20 cm var borte fra det. Nei. La oss si dette var et barn. Hvor det var... Lever dette barnet ja. Helt tilbake. Ja, ja. Du sånn kan ikke gi en arm der, da, og si at dette er sykker? Barnet. Det er ikke helt. Enig. Jeg kunne fort funnet på jord. Du, men du skal bli... Ja, dette går ikke. Linn, vi setter deg på siste. Ja, jeg er enig. Du gjør det, du er enig. Jeg vet du er enig. Jeg er enig. Hvis Erik kommer på neste. Ja, han gjør det. Han gjør det. Han kom på den siste. Han gjør det. Så blir slått der eggedritt og bål. Ja, men det var følelser og alt mulig. Det skjønner jeg. Du tror ikke det ligger noen følelser. Det er Erik for 3 poeng. Tegn en sykkel. Største sykkel vinner. Det må jo være svær, for faen. Nå er vi jo i starten av julet. Dette er jo den desidert beste løsningen hvis det ser ut som en sykkel. Er det lov å ta til venstre her, da? Nei. Det blir en slags runding. Firkant. En slags runding, ja. Ja, det er en slags runding. Så hvis du trykker på stopp nå, får du en sykkel. Det er sykkelen? Det er sykkelen. Det er en enhjulssykkel, da. Det skal være vanskelig å slå den. Fornøyd? Ja, veldig. Men oppgaveteksten var jo alle. Så jeg vet, hva tenker dere andre om det? Det er jo et regelverk her. Ja, det, jeg synes vi skal... Vi må jo være harde der. Ja. Erik, du er jo konkurransemann. Hva tenker du? Ja, nei, jeg tenker nei. Du tenker nei, ja. Det er greit. Det er ikke godkjent. Det er bare fordi at jeg ikke hadde male, så er det liksom... Ja, bare fordi jeg ikke hadde male. Men, ok. Så det var egentlig ingen som var, eller det var i nærheten, og ingen som var i nærheten sånn ordentlig av Erik. Nei. Men her står det faktisk at, ja, vi har et lite klipp med navnet til Erik på. Vi ser på det. Yes. Hei. Hei. Ja. Nei. Det var til at jeg vet. Nå husker ikke jeg hva vi ble enige om i forhold til regelverket, Erik. Du var vel ganske tydelig. Du var ganske tydelig på at det måtte være alle. Du så meg inn i Erik. Det med at vi ikke har reprisemaskinen var løgn. Vi kalte meg da, men jeg er nok redd. Der er jeg kjørt, jeg har ikke noe. Ja. Ja, det er jo en ting jeg vasker for sjelden. Ja. Det er suspene. Suspene. Ja. Ja, rett og slett. Her er det mye ballesvette. Jeg fikk noe i halsen samtidig av deg. Hallo? Ja, det er Erik. Norges fineste by, ja. Skien, ja. Norges styggeste mann. Meg? Ja, vær så god. Og da er det bare... Ok. Nei. Ja. Dette var jo fryktelig irriterende, Oli, for jeg er jo en distre faen. Ja. Faen, altså. Nå er vi her borte. Her er bilder. Tida går jo. Tida går. Det var en der også, ja.
Synes du om oppgaven da? Oppgaven er ræva. Det er en drittopp. Faen! Det er jo en jævla møkka oppgave. Her, ja, faen! Her. Sånn. Ja? Det er verdens mest irriterende oppgave. Ja, er det noe... Hva annet skal jeg gjort da? Det er jo ikke noe annet måte å gjøre det på. Peis i hjørnet da? Det er det peis, ja. Det er peis og fyrstikker. Det er mye fyrstikker. Mm. Da var det dårlig løst da. Jeg må bare tippe et eller annet, altså. Penis. Nå har jeg ikke turt å tippe skrittet på noen av kvinnene, så da går jeg all in på deg. Dette er min. Ok, etter beklager. Nei, det er jo gratulerer, ikke... mener jeg egentlig. Ja. Ja. Nei, det er jo ikke det da. Nei! Nei. Glott. Det er is her. Oh. Så det er om å tømme flaskene på kortest mulig tid? Ja. Det er jævlig mye flasker, da. Det var tiden i gang. Det er ikke en flaske, det her? Det er en flaske. Det er enten så gjør jeg det bra, eller så gjør jeg det jævlig dårlig. Det er litt som i livet, ellers. Ja, det ble null poeng det, som i livet ellers. Det begynner å bli en vane, det greiene. Ja, det gjør det. Overstå en bitteliten flakong der. Men jeg trodde det var den jeg veltet i starten. Ja. Jo, men den var vel ikke helt tom da? Det var flere. Ellers var den ikke helt tom da. Åja, selvfølgelig. Ja, ja. Ja. Jeg har gitt opp for lenge siden. Ja, ja. Ingen fare. Nei, nå driter jeg litt i det, så jeg gir ikke å bli sint. Nei, da, nei, da. Du er vant til at det er en gjenganger, det der. Ja. Sprett opp fra stolen før brødskiven. Den som spretter opp tettest på at skiven er ferdig, vinner. Spretter opp etter brødskiva, får du null poeng. Der er tiden ute. Ja. Det var en som ikke reiste seg i det hele tatt. Og det var Erik. Nei. Så du får null poeng. Var jeg ikke akkurat på? Nei. Akkurat etter. Hvordan går det, Erik? Det er jo jævla vondt. Nei, altså, det er jo... Vi er likt. Vi er likt, da. Ja, og det er helt... Det er greit. Det er greit. Det er helt greit. Ja.